Da hilser vi dere varmt velkommen til et nytt avsnitt av Studio Oyco Live! Ordinare programleder Axel Insulander har fått gå på velbehøvlig semester. Og da har jeg, Jesper Hoffmann fått æren av å hoppe inn her i programlederstolen. Og jeg vil påstå at det er ganske fin timing to dager etter de tre så viktige poengene nede i Varberg. Det skal vi prate mer om i dagens program. Men vi skal også prate en del om den sportslige organisasjonen, for vi har jo nemlig den beste tenkbare gjesten til just det. Og vi sier derfor varmt velkommen tilbake da, til Studio ARK, sportssjef Thomas Berntsen. Takk. Du har det like bra som jeg og alle andre supportere en uke som denne. Ja, vi altså Vi har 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 mye om det. det. Altså, bruker bruker for for kort tid tid til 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 å å å å glede oss over seire, å, oss over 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 og lang Når når du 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 en kamp, kamp så du gjerne tre, på det. Men du har vinner, så gjerne dager på komme Men tenker du egentlig bare at du har lyst til å vinne neste kamp igjen. Så, vi nøyt uh, seieren på, på mandag kveld, og nå mm. er vi klare for å ta tre poeng igjen til helga. Ja, mm. fokus på Malmö FF, som mm. vi også så klart skal prate om. Men jeg mm. at vi, vi begynner med Varberg-kampen mm. eh, i eh, mandag. Eh, Anton Saletus beskrev det som en Champions League-finale. Litt ja, raljant. Men ja. det var jo viktig med tanke på Varbergs posisjon i tabellen mm. og AIKs situasjon. Hvor eh, viktig var det å ta disse tre poengene? Det var veldig viktig. Altså, det Kanskje om ikke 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 en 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 Champions League-finale, så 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 var det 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 eh, det. viktig for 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 oss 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 oss. oss og Henning, og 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 Henning, når vi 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 har fått en ny trener, så får en bra en bra start. Vi hadde en god kamp mot mot Hekken, fikk med med noen poeng der, men men gjorde en veldig bra nå mot, eh, også, å å å fortjent. er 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 få de poengene, selvfølgelig. selvfølgelig bare bare et lite steg på på veien eh, dit vi ønsker oss. Altså, vi ønsker oss selvfølgelig å klatre opp på tabellen utover sesongen, gjøre skal jo... Være med et helt annet sted av tabellen etter hvert, forhåpentligvis. Mm. er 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 Varberg siste i allsvenskan, men men alle vet jo hvor tøft det det, det, mm. ned dit og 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 ta mm. tre tre poeng, poeng av Aiko. Tidligere har har gått bra for mm. Aiko, så har vi med det. Men, mm. men nu, eh, vann vi. vi med hva tror du anledningen til her? Nei, hadde en som Anton sa også, en god treningsuke før, før kampen. Og vi, vi stiller relativt skadefritt. Nå, vi kunne ikke Milo være med i den kampen her pga. sykdom. Uh, Han er uh, i trening igjen i morgen, og, og, uh, så vi kommer til å stille sterkt neste helg også. Men Det var viktig for oss å vinne den kampen. Det var en bra prestasjon. Det var en, uh, vi vant den på grunn av at vi var godt organisert. at vi hadde avstander mellom lagdelene, men altså At vi fulgte kampplanen. Vi, altså, trenerteamet hadde forberedt oss godt på Varberg. Var men vi, vi burde jo egentlig ha leda både 3- og 4-0. Ja. og det var Dessverre så ble det spennende på slutten. Men det er desto deiligere å vinne. Men vi vant på grunn av at vi var godt forberedt. at vi har et bra lag, Og vi begynner å se ut som at vi er i bedre form også. Så, det, så vi håper at det var begynnelsen på noe, på noe bra noe. Ja, Jeg hørte der etter matchen. Han, han uttrykte seg at han var overrasket over at AUK ligger der de ligger. Han opplever at det, det er et betydelig bedre lag mm. enn hva tabellposisjoner viser. Mm. Holder du med? Ja, altså, det, det det, kan så være, være men men vi har, altså, Vi vi har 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 ikke vært veldig uh, veldig bra uh, fram til nå. nå, må være og og sånn som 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 laget ser ut med med de de kommet kommet inn, vi er med alle de som har kommet inn, er alle at de spillerne vi Vi har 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 hatt hatt underveis hele har fått trent over tid. Vi har nesten ikke hatt skader i det det siste, og det er med på oss mm. Som supporter holdt man jo på å få hjerteinfarkt mot slutten. Mm. Du var på plass som sportssjef mm. på lekteren. Mm. Hvordan eh, opplevde du siste kvarten der? Efter at Altså jeg er eh, ekstremt dårlig til å, å, å oppleve det siste kvarteret av sånne kamper. Så jeg gikk ned i spillertunnelen. Ja. Jeg, jeg så ikke den siste sjansen til Varberg engang. Så, så det, var, eh, det er bare vondt, egentlig. Det er, eh, vi vet at det betyr så mye for, for oss som holder på med det, men det burde jo enda mer falle den som følger, følger laget så tett. Så ja, det, var, eh, det var, ikke no, var ikke noen grunn til at den kampen der skulle være så jevn. Den skulle vært avgjort allerede til pause. Ja. Mm. Men men en en forening, jeg med, C, med AIK, det er en, en forening, det er del foreninger, hvordan vi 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 tar oss an og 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 Det Det var var et et problem under hele våren. Det som at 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 sov i början, og så så inn mål på av at var bättre, eller at vi gjorde noe Men enda BP, og Varberg så kliver vi ut og er bra fra start. Holder du med, og, og hva beror det på? Nei, altså, det er det er for at vi er, Vi vi har har fått stått mer i i trening, altså, gutta får bedre bedre enn det de har gjort på lenge. Vi, vi er i bedre fysisk form, vi kan gå tøffere til, og, og

Hur det har vært, mm. så skal mm. veldig bra. Mm. Eh, det kjennes som at det forandringsarbeidet har mm. påbegynt nå. Mm. Mm. Eh, Hvor langt har vi kommet i det? Vi ja, altså, Vi kom jo ganske langt på vei under Brennan også. Vi, vi gjorde det, det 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 fikk gjort en en del forandringer og og nå nå kommer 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 ny ny trener trener inn. inn inn er, er, er veldig viktig å kanskje bremse litt opp at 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 han inn med nye treningsøvelser så videre, og det viser seg at, eh, Historien har vist når blir ofte skader det kommer nye øvelser og sånt inn i hverdagen. så Nå balanserer vi litt på det, men framover skal vi være en, en klubb og et lag som pusher grenser. og som prøver, og Vi skal være dem som prøver og feiler. altså Vi må tørre å ta risiko for å komme oss lengst mulig inn i framtiden. Altså vi, vi skal ligge i forkant i forhold til de andre lagene, ikke følge etter de andre lagene. Mm. Yeah. Henning har vært her nå i ja, litt over to uker. Ganske kort tid, så klart. Mm. Han har jo vært et Mange andre trenere også mm. tydelig mener de, de at det går ikke å forandre altfor mye på, mm. på kort tid. Men hvilke positive tendenser ser du i Henning Bergs arko? Hvilke steg har Arko tatt, tatt? det grep i i forhold til at vi med fire bak. vi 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 spiller spiller med med fire fire bak, bak, spilte litt nok nok mot men er er kompakte som lag, vi, vi er nok den altså, defensive strukturen i laget er nok, nok forandra noe på. Og, og også intensiteten i den, den spesifikke økta på, på feltet også. Så, ja, det er vel mm. Ja, jeg holder med. Mm. Hva, hva trenger du å bli bedre mm. på? Hva vi, må du jobbe på for å vinne flere matcher? Næ, vi, ja, vi må vinne mere kamper? vi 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 må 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 bli bli bedre bedre. få få mer re, relasjonelle ferdigheter sammen. Altså, vi må få ut av de gode fotballspillere har. har har Som som Mats sier, at vi har, vi har mye bra bra men vi har ikke sett er nødt til å

Trives veldig veldig bra. Det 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 har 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 blitt veldig godt mottatt av klubben. Definitivt. vært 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 mye mye å å å gjøre. gjøre. skjedd en del mens jeg har vært her på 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 den korte tiden. Det har gjort. Vi har dessverre byttet, eller, vi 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 dessverre endte med å bytte trener. Vi har signert noen spillere. Vi har ny og så selvfølgelig at At hatt svake resultater. At inngangen på denne sesongen ikke var som vi hadde så det, Man har fått leve litt på disse to månedene og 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 jeg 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 har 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 inn i leilighet som som hatt hatt en en halvannen måned det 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 er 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 ikke ikke noe som er gjort der enda for å si det sånn, jeg har ikke hatt muligheten til det, så vært en del på på da, reist litt da, men men uh, mitt av klubben er at det er en, det er jo den fantastiske energin, både på godt og vondt, men, altså det er vi må tåle det i motgang også, for den energien så, så altså, den er jo til stede. Det er et fantastisk trøkk i klubben, det er mange som bryr seg. Og, og det er et, holdt jeg på banen, men et veldig stort potensial i, i, både i mannskapet og i klubben. Altså, vi skal, som jeg sa når vi kom altså litt, uh, Folk syns kanskje synes det er litt tåpelig å si det når vi ligger der vi ligger, men altså, vi, vi skal opp og kjempe, og vi skal, vi skal være der oppe etter hvert men det må jo være fint. Du kom jo fra Sarpsborg, en mindre klubb som du bra i men Du var der under en lengre tid. Du kommer til AIK, som har befinnet, befunnet seg under alle de her strekene. Mm. Og så selges det så utrolig mange billetter til matchene. Det, mm. det, det, ja. ja, altså det, det er jo Nordens største klubb rent publikmessig just nå. Det er jo jo helt helt fantastisk, fantastisk. og det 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 har Sverige Sverige riktig fått til. Altså det med kommersielle produkter i Sverige er er altså kommer mye av at det er tre klubber som gjør det.

pratet om Forhåpningene kring AUK var jo at det skulle være en klubb som skulle tilhøre en, en, en toppstrid Og mm. kanskje ikke den absolutte gullfavoritten, men, men straks der bakom Forhåpentligvis slåss med Sen var det, tog det et om og Du var på plass i, i, i mai, og, og da er det et AUK som slåss i, i bunnkamp. Hvordan har det vært å begynne å snakke med en klubb som forventes å være i toppen? Men er at man slåss i botten. Ja, det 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 er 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 sånn sånn. Altså, Dynamikken ingen ingen som som syns synd på på oss. oss har har lyst lyst til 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 å å å å gi noe i i i i i... hele tatt. Alle slå hverandre. Så det, så så innimellom man man tøffe perioder. hadde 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 ikke veldig veldig mye å si for meg eh, i forhold til det valget. Jeg altså, jeg jeg følte at det var riktig å, å reise der, fra Sarsborg, der jeg hadde vært. jo jo en, en, en veldig bra mulighet. Og, men klart, at det skulle være litt mer stabilitet i den perioden jeg hadde kommet inn. Vanligvis så kom jo inn Vanligvis kommer sportssjefer ofte i,

Det er sikkert faktorer som in der, men Hvordan ser det ut? på det? Hvorfor ligger Arco i bunnen og ikke i toppen? Altså det, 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 er, det er litt vrient å sitte og si det og komme utenfra og være veldig bastant. Det. Men det er, i perioder så er det tyngre dager for noen klubber. Altså det er større klubber enn like store klubber som, som AIK som har, har utfordringer. Altså det er bare set i Danmark. Altså AGF holdt på å rykke ned i fjor, som er en gedigen klubb. Altså i, I Norge ligger er Rosenborg og Vålinger ligger an til å kjempe om å unngå nedring og det, det er sånn denne idretten er. Men, men det er det er i hvert fall viktig i framtiden at vi har fokus på prosessen. altså treningshverdagen At vi tør å gjøre beslutninger som kanskje ikke er så veldig akseptable. og komfortable, Men hva som er optimalt for klubben og hvordan vi skal komme oss videre, det er, det er viktig. Og så er det, det er, det, vi har jo Altså vi, vi har en, en balansegang som er veldig positiv, å ta hensyn til, men vi har et fantastisk akademi i klubben som mm. kommer opp med veldig mye eh, gode spillere. Og så finne balansegangen der i hvor mange som skal med og, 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 og trene og spille og sånn underveis, så det er en, en fin øvelse, det også. Så vi må finne den riktige veien der. Og, og, men... Men ja, så jeg vil ikke sitte her og være som veldig belærende på hva som vi om hvor vi skal være. Når vi skal være en, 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 et lag og en klubb som er utfordrer eh, toppen av Allsvenskan gjennom å ligge i forkant i treningsprosess osv. Hvor kortsiktig har har du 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 behøvd være i i i i dine Kjenner at den... den for du har jo vært Sarpsborg, var der i den klubben veldig lenge og, og nådde fina resultat. Nå kommer du til AIK, som kanskje har hatt en historie av at det har blitt litt kortsiktig iblant. Mm. Mm. Eh, Nå vil du bygge noe på langsikt. Mm. det ja. jobbige leget Har dette forstyrret ja. deg i den langsiktige planeringen. Det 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 det. er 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 nok lettere å å å være langsiktig i enn i enn i mm. definitivt. Det, det er jo ikke, det er et eksternt press her, og det er en, det må må man Man egentlig bare handle så godt la seg gjøre. Men men lett å si det. Altså, man blir litt, og litt av, av ulike ting, men vi må komme bort ifra at vi hele tiden ta kortsiktige beslutninger. Ja, nå blir det denne sommeren her, men Vi må komme på stabilitet på ledersida, på trenersida osv. Og, og jobbe etter de malene vi har tenkt til å gjøre, og derigjennom komme oss opp i toppen igjen i, i, i svensk fotball. Det er, det, det er helt avgjørende. Men det blir, i forhold til de beslutningene som er tatt nå i sommer uh, Fredrik Inn, Langsiktig investering på, på scouting. Trenerbyttet, det, det tvinga seg fram pga. manglende resultater. Dessverre, så, så er det sånn. Altså, det er aldri noe hyggeligere i hele tatt. Spillerne som er henta inn til nå, hadde vi henta inn om vi hadde ligget i toppen av tabellen eller i i i i Det det er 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 tre spillere som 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 speiderapparatet mitt og meg og Og meg trenere har vært her mener er gode nok til til å være med i et AIK som ligger i av også. Så så det er langsiktighet i forhold, til, i, i forhold til de beslutningene der. Og samtidig så hadde vi det kan hende og i hvert fall til nå så har det sett ut, at vi, vi ønsker en enda bedre balanse i forhold til vårt akademi. At, at, vi, at vi får brukt enda mer unge, unge spillere, men laget må være godt nok. Man, det, er, det er jo sånn at Hvis vi hadde ligget i toppen uten uh, unge spillere, så hadde folk spurt om unge unge spillere. spillere, Hadde hadde vi ligget i med bare unge spillere, så hadde folk spurt om etablerte spillere. Ikke sant? Så det, det er alltid det man ikke har, som etterspør, etterspørres, men vi må bli gode nok. Til at vi skal få matcha de fantastiske talentene som kommer underfra i enda større grad enn det vi kanskje klarer å gjøre nå på sommeren mm. og utover høsten. Ja, nettopp. Mange snakker om en visjon som, som AUK har tatt fram. og Vi har jo en historie av at vi har fått fram veldig mange talentfulle <shanskymmet> spillere. Aleksander Isak, Robin Quaisson osv. Følelsen er at Akademien fortsetter å levere veldig bra spillere. Hvor tydelig har du vært med Henning i det langsiktige arbeidet? At han måtte slippe fram den typen av unge spillere? strategiske strategiske føringene. føringene. Ikke blir en for de unge spillerne, men blir en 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 for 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 de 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 unge unge spillerne, spillerne. men inspirasjon Samtidig så er er vi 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 som jobber på A-laget nødt til til å ta Ta hensyn til de strategiske føringene. Vi den optimale miksen der. har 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 gode spillere nå nå også. Ta, gjort det fantastisk nå i det siste. Det fantastisk i siste. jo egentlig bare et tidsspørsmål for, for, for å slå igjennom. Vi har en en Abdi som gjør veldig bra på treningene våre, nå, som, som, men er i tøff konkurranse. Altså, jeg kunne sikkert nevnt flere. Altså, Robin har jo spilt de mesteparten av kampene. Han ble dessverre skada igjen nå. Som vi har flere på gang. Det kommer enda flere underfra enn Kuzia, Saharien, Smajic osv. Altså, det kommer jo folk hele tiden. Men finne den riktige balansen der, så at vi drar hverandre videre, det er, det er viktig. Men laget, A-laget, altså Hva er Synt. Jeg på, jeg ikke svensk ord, jeg skal ikke. Hva er Oppgaven til AIK Oppgaven til AIK er å begeistre et veldig stort publikum, fylle Fredens Arena og ta medaljer og komme seg ut i Europa. Det er primæroppgaven vår. Og så må de andre tingene være virkemidler for å komme dit. Ja. Vi blir jo ekstra glade og tar oss eh, til Friends arena også, når, vi opp, når vi har våre unge spillere der. Ja, ja. Eh, er jo eh, veldig... Jeg, jeg liker å høre det. At, at Det er viktig for deg også at vi, vi nyttiggjør vår mm. akademi. Du, du mm. nevnte Kuziazar. Jeg har sett mm. litt på Gotja Cup. Mm. Han virker bra. Ja, altså, Det er litt så farlig meg, altså å begynne dra opp fra, fra akademi der, men... men uh et stort Vi vi har har lyst lyst å å å jobbe med han han, han han i i i Det er jo allerede nå flere, flere klubber som drar men prøve utvikle og og gjøre en til her, her at publikummet vårt får, får se en et par år her før, han, før han stikker mm. Spennende. Før vi prater litt mer om, om foreningsarbeidet og, og hva som kommer, skal, eh, det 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 er er om du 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 Får får vi vi se se. når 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 blir? Så blir Forhåpentligvis så langsiktig som som var var i i som du var i, mm. i Hva ha med med. klubben, når du, når du går videre til en stor klubb i England? Ja, Ja, da. Jeg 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 begynner å bli voksen. Kanskje, jeg, kanskje jeg meg drar drar herfra. herfra. Ja, ja, altså, altså, på personlig plan, så jeg, det sa jeg jeg kom, men det står jeg fortsatt med. Altså, jeg skal ha mine grunnverdier altså, lojalitet, hardt arbeid, integritet. Jeg, altså, integritet er er det som som mest i i i den den dynamikken som er rundt denne klubben, klubben, men Men jeg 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 skal ha med når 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 reiser reiser, også. Men på klubbens vegne, altså, jeg håper at at uh, at vi vi at vi vi styrer oppfører altså, stolt av i Sarsborg, når jeg har i år, har har der ti og et halvt år, oppført oss bra, altså vi har oppført oss oss, oss. oss bra, både i i i i forhold forhold til til til. til hva hva byen forventer av oss, mm. i forhold til hva klubben forventer av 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 klubben Det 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 er det viktigste med at det, at det er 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 viktigste at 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 en klubb klubb som, som, som folk faktisk er stolte av, og, og og være fans av, og være, og, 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 og føle, føle tilhørighet til. uh, Men jeg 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 håper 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 også også vi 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 har etablert et Et de beste treningsmiljøene i, i Norden. Det håper jeg også, uh, på. så der oppe. At vi t kjemper om medaljer, kommer ut gruppespill. sånn lyst å og meg den dagen jeg eventuelt drar derfra. Mm, det låter bra og eh, Vi begynner å titte på de forhandlingene som har begynt. Kan Vi kan se på, på spillersiden. Mm. Eh, tre nye eh, spillere er inne. Og så har vi tatt eh, hjem Samuel Rolin og eh, Kimpioka eh, fra mm. Loan. Mm. Eh, men de tre store eh, Det er Dino Besirovic, eh, Mads Tykosen og mm. eh, Anton Saletros. Mm. Eh, de her tre spillerne startet, eh, alle sammen, mot Varberg. Mm. Og jeg syns at alle tre stykker ut. Eh, Nyforvær har man lært at man skal bedømme

Jeg tror det var 2018 eller 2017, og da hadde vi fire navn med oss hjem. Mm. Eh, og Da var Dino én av dem, da, men eh, da dro han til, jeg tror han dro til Heidruch splitt da istedenfor. Mm. Men vi har jo kjent de spilleren lenge, men Fredrik har jo fulgt den hele veien. Og, og det er jo artig at, at han ser ut som å være så god som det vi hadde håpa på. Eh, det er, de har gjort et bra inntrykk. De har lagt lista høyt for seg sjøl. Men det er ikke overraskende for oss. i det hele tatt. Altså, Mats er en uh, spiller som har spilt jevnlig i toppen av dans, fotball, vært ute i Europa osv. Anton kjenner jeg jo ekstremt godt fra, fra tida i Sarpsborg. Uh, jeg veit ikke om Anton liker det jeg sier nå, men, uh, men Anton kom til oss som en veldig bra fotballspiller. Men dro fra oss som en profesjonell, veldig bra fotballspiller. Han, han Etter hvert så skjønte han hva som skulle til for å ta ham det neste steget. Nå føler jeg at han begynner å nærme seg en ganske komplett spiller. Men jeg tror han hadde godt av, av de årene i, i Sarpsborg. Og så syns jeg det er ekstremt bra signal fra Anton å komme hjem nå, midt i høyden på sin karriere. Jeg veit at han kunne vært i Frankrike. Tjent mye mer penger enn det han tjener i i, i Sverige her nå. nå. velger å komme hjem og og spille for det kjære AIK hjelpe dem den situasjonen som er nå. men ambisjonene til Anton er heller ikke å være der vi er nå. Altså Anton kommer hit for å vinne et eller annet og eventuelt reise ut igjen, men jeg syns at uh, vi har treffet bra på de spillerne til nå. Er, men når vi ser etter spillere, så er det ikke nødvendigvis hva dere ser mot Varberg ute på banen der. Altså, vi har en del kriterier som ligger til jeg kan, jeg kan jo prate meg bort om dette, her, så kan du slå av lyset når jeg er ferdig. Altså det, men det er likevel, altså Holdninger er det det viktigste. altså de, At de oppfører seg bra, som jeg sa, det er helt avgjørende. Vi vet at Det er tre gutter som oppfører seg godt. De har holdninger de har lyst til å bli bedre de har lyst til å ofre tid til å bli, bli gode for AIK. Nummer to, De er trenbare, de tåler å stå i trening, de tåler å trene mye, alle sammen. Tre, De er intensive spillere, de har godt tempo, de orker å løpe mye høyhastighetsløp. Fire, så har de vært ute og spilt i storklubber før. De veit hva trøkket vil si. Så de er AIK-kompatible. vi tror ikke det er noe... Altså, Mats Styrkosson, selv om han Stykåsson det, det er litt spesielt å komme inn på Friendster når du får det trøkket over her, men han har vært på de stadionene tidligere. Har vært der med, Anton har vært der, så Det er viktig for oss, det. Og så har de også de ferdighetene som vi ønsker at, at laget vårt skal ha. Så, så vi har jo gjort en grundig jobb på de grunnleggende ferdighetene hos mennesket og spilleren. Ja. Så, så, så det, er ikke, det er ikke alltid man noen ganger så hopper over et par av disse stegene her også. Altså det er, vi er ikke øverst i næringskjeden, men av disse her har, har vi har jo vært eh, eh, Altså, vi har jobba langsiktig, eller jobba over lengre timene, men de har spilt en og to kamper for oss. Altså de, vi skal levere litt mer over tid okay, før, vi, før vi kan si at vi har uh

hva, hva sier man eh, til, til den typen spillere? Mm. Anton Saletos mm. mm. kan jo AIK utenom og innan, Men de andre mm. to, hvorfor tar de steget til AIK i det her mm. Nei, altså det, det, altså AIK er jo en, altså det er en fantastisk klubb å gå ut og selge for altså denne situasjonen? Fansen er selvfølgelig viktig å selge, byen, er er selvfølgelig mm. viktig viktig å å selge, stadion stadionet osv. Men altså, AIK blir oppfatta, selv om vi er altså, Det går opp og ned med klubber. AIK er oppfatta som en etablert toppklubb mm. i Sverige og for så vidt også i Skandinavia. Og det er, uh, uh, men den, uh, den uh, tida rundt uh, signeringen av Dino, den var jo ganske intensiv. Jeg kasta meg på et fly ned til uh, til Venezia på på og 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 og... hadde Hadde et et møte møte med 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 han han, han han agentene hans ute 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 en restaurant ute på Landsbygda, ute jeg var, gikk inn i -byret, helt tatt. fikk god kjemi med han, og, og fortalte om ambisjonene til AIK, at han skal være med her og å redde klubben og få oss opp, opp på tabellen nå denne gangen. Og neste år så skal vi opp der og vinne et eller annet. Mm. Vi, skal, vi skal ha en eller annen medalje neste år, så skal vi komme oss ut i Europa. Altså, ambisjonen... Altså, de har troa på det når, når, når vi har AIK i ryggen, og emblemet vårt i ryggen. Så har de troa på den historien vi forteller. Nei, Det er litt lettere å selge AIK -en enn, enn det er å selge andre klubber. Mm. Det er det. Jeg... Kul å høre, og Det er sånn det skal være. Og ja, det er jo eh, herlig at du også kan Jeg tror du er sterk i supporterne eh, når, når du sier at du, du selger inn AK med supporterne. Det, det tror jeg er viktig for, for alle. og så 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 er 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 det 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 jo greit å å vite at, gutta, at at for faktisk, jeg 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 forteller at, at det er et tøft klima å spille under også, men men som jeg sier til dem, hvis jeg ikke feil, men jeg tror ikke jeg feil, det er ikke feil, feil, tror viktig supporterne våre egentlig, ja, Det er viktig om vi vinner eller taper, men det viktigste er at du blør for dette. At du, at du gjør alt du kan, mm. at du jobber det du kan, at du ofrer deg for laget ditt og klubben din. Gjør du det til enhver tid, så blir du klappa av banen i AIK uansett. Och det er Mange som har laget den liknelsen på Besirovic. Vi hadde en publikumsfavoritt fra Argentina. Nicolas Stefanelli. Mm. Det er mange som ser likheter mm. i, i de mm. to. Det här hårda jobbet, og hele mm. tiden alt i en. Mm. Och, och det er kanskje ikke en offensiv posisjon. Mm. Det, det fins andre typer av spillere der ute i Europa som ikke jobber like hardt som dem. Men det betyr mye for mm. supporterne når man ser den typen av hard jobb. Og jeg at for alle de här tre mm. Er vel løpstyrke? Ja, det er det. og Det er en av rekrutteringskriteriene våre også. I altså moderne fotball så må du kunne løpe altså mye høyintensitetsløp. Og, og, og ganske ofte. Altså du, du er nødt til å kunne repetere sprinterne dine osv. Det, det, det vet vi at de, de, de tre Tresbjergene kan. Anton Saletus, Jeg ble forundret over at han dukket opp denne sommeren. Jeg håpet han skulle komme allerede under, under vinter, og, og jeg vet ikke hva det fanns for eh, eh, forhandlinger der og da. Men jeg er litt på, eh, da du tok kontakt med Anton, følte du at du måtte gjøre et forsøk? Nei, altså, vi, Jeg hadde kontakt med Anton før jeg havna her. Jeg hadde mange spillere på blokka der. Noen av dem som har blitt skremt unna pga. Mm. definitivt. Det har ikke vært like lett som det, det jeg trodde. Men det er en god klubb å selge likevel. Som jeg var, akkurat var inne på, men jeg hadde et møte med, med Anton i Kjøping faktisk, på okay. vei hjem til Oslo. her. Jeg skulle kjøre, kjøre hjem igjen, og så møtte jeg han der. og...

jeg, jeg var ikke helt sikker på om Anton skulle velge oss da. Uh, men han har hele tida vært jævla interessert, men de har vært veldig interessert og i å beholde han i Frankrike også. Uh, men uh, vi har hatt en dialog. Jeg merka på Anton at han har lyst til å komme hjem og hjelpe. Han har lyst til å komme hjem og spille av for AIK han er ekstremt glad i klubben. Og jeg veit at han Det er en viss trygghet at det blir trykka på trenings intensitet, treningskvalitet, treningskultur osv. Det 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 det. det det er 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 også også. noe som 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 gjorde at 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 han Han valgte å å å å komme tilbake til til men det er mest av kjærligheten for å redde, det, eller redde det feil. Altså, vi vi har har spilt halvveis. halvveis altså, ja. altså, ikke en kamp igjen, vi har halvveis i han har lyst til å klatre på tabellen og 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 få det laget opp dit be, belongs, som det heter, der det tilhører. Mm. Ja, Ja, eh, toppen det. Mm. Eh, og, og vel også som så kan jeg Jeg her de kommer fra førsesong mm. eh, antar kreme ut ytterligere. Ja, altså, de, eh, både Anton Martin, Dino har Toppen. Det har hendt litt på, på ledersiden også. Dessverre mm. eh, er mm. så klart mm. at Andreas Spenström har fått eh, levere klubben. Mm. Når fattet du det besluttet, at ALK behøver gjøre en forandring på på treners det, det det side?

han hadde blitt det, det, det tror jeg ikke. Jeg har kommet inn i en klubb som jeg var helt klar over hvordan, hvordan stoda var, så jeg har ikke noe å skylde på i det hele tatt. Men, men det, var, det var trist. Altså, vi, vi så laget forbli ganske utspredda. Altså, vi, vi, vi sleit med å få kompaktheten i laget. Vi, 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 vi sleit med også å se klare forbedringer i spillet vårt. Altså, i, I en klubb som AIK, når du tar så få poeng som det vi gjorde, så er det faktisk sånn at man egentlig har sittet nesten litt, litt lenge. for å si det. Altså, Vålinga har bytta trener. Rosenborg har bytta trener. Altså, de store klubba bytter dessverre trener. Altså, det, det er bare sånn dynamikken er i, i tofotballen. Noen vil si at timinga var litt rar etter vi hadde slått BP. Ja, men altså, dette var en prosess som gikk. Vi ville aldri havna altså, IFK Gøteborg har jeg nevnt, de var i tre måneder uten hovedtrener. Altså, i hvert fall en, de gutta som det Lederlaget med Lundiner de, altså de gjorde en god jobb, men de, hadde, de var jo ute etter en hovedtrener. Det tok tre måneder vi ville ha en leder på plass, mm. før vi gjorde noe. og var sånn. Henning var veldig aktuell for et par ganske store jobber. Jeg var en i Belgia, bl.a., mm. og de måtte, vi prata med flere kandidater. Og det har jeg vært inne på før Det er, ikke, det er jo, Jeg tror Brennan merka det på meg at jeg så litt mer ned i gulvet mm. de siste 14 dagene mm. enn det jeg gjorde før det. For at det var jo, var jo tatt, ja. eh, tatt litt i fortiden, før før det, før, før det ble offentliggjort, men vi vi ville ha, som sagt, klar før vi gjorde bytte. Mm. Tøft å ta, men men nødvendigvis, med tanke mm. da, på, på ja, altså, vi, vi, ta det det. Det vi, Ja, vi vi får får håpe håpe har gått utover et jævla jævla godt menneske. Altså, mm. Brennan er en jævla fin person, og, men vi får at det var tillegget? Altså, det det høres nå at det har, du ikke, har du ikke styring på hva som er riktig og gærent? Jo, det var det riktige å gjøre. og Så vil vi håpe at den effekten som kommer, er, er, er veldig positiv for oss. Og så vil vi håpe at Brennan kommer seg av på hesten, for han er en veldig bra person og en god fotballtrener. Og så får han seg en ny treningjobb ganske snart. Ja.

ja, begynner vel med 1940 eller noe sånt. Eller noe sånt men, men, jeg kjenner han jo litt fra før av. Ja. Men han har stort sett vært i utlandet. Han har vært en, en trener som har stått i trøkket. Han har trent klubber som hadde mer trøkk på seg enn AIK, til og med. Mm. Han har hatt en spillekarriere som, har, som gir, gjør at han har en aura. Vi trengte en leder som kom inn i garderoben der med en aura, både som spiller og som, og som trener. Og, og jeg veit at den er ekstremt systematisk, jeg veit at den er ekstremt hardtarbeidende. Og, og, og han får resultater med lagene sine. Og, og han var, men vi hadde flere kandidater, han var en av de Og, og Henning var veldig tydelig på at han hadde lyst til å komme til, til Sverige og til AIK. Og, og blei ble veldig fort den kandidaten vi, vi gikk for når de, de ballene i, i, i Belgia osv. datt på bakken. Så, så det blir spennende. Kass er jo hans wingmate sånn sett. Altså, det er viktig å nevne Henok her òg, som nå jobber med, med, med Kass og, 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 og Henning. Og gjør en fantastisk jobb. Det er vel han som var, var Bak som at Mats, uh, ja. og etter hva jeg skjønte, ja, men det det er er Og jeg typer at ja. Lukas også har hatt der, uh, der altså altså eminente Så jo et et godt godt team, team, altså, med, med Kenny er den som skjønner best hvordan Henning tenker. Og vi har ikke så veldig god tid til å lære opp eller få de andre til å skjønne helt hva Henning tenker. så det er veldig viktig for oss å få på plass Kass. Jeg kjenner Kaz bitte litt. Vi tok prolisensutdanninga sammen for 10-12 år siden. Veldig faglig dyktig. Utrolig dyktig på individet å påpeke de ulike taktiske nyansene som får individet, og utfylle Henning veldig bra. Så vi føler at det teamet vi har, er bra. Mm. Så gjenstår det å se om vi vinner nok fotballkamper. Ja. Mm. Det håper jeg. Mm, det håper vi òg. Ja. <laughs> eh, de har jo gått inn og, og ja, gjort skisseringer, så klart. Mm. Fremfor alt et formasjonsbytte. Mm. Eh, Bönström foretok mm. jo 5-2 eller mm. 5-3-2, avhengig av hvordan man ser det. Mm. Eh, Gjør det at du får tenke litt annerledes nå eh, når det kommer til eh, framtida nye forvaltninger og behøver AK?

Noe uh, forandrer det, uh, men uh, mest skal de grunnkriteriene uh, ligge til bånn. Vi, vi kommer til du var inne på Det det kommer nok til å komme én, to eller tre spillere inn. og Avhengig av om vi selger en spiller eller ikke ut. Mm. Uh, gjør vi ikke det, så kommer det to spillere inn. Selger vi noen, så kommer det antageligvis tre. spillere inn mm. Og, Hvilke posisjoner de her nye spillene, tenker ja, altså, du, er altså de? har det, har, jo ikke noe med mistillit i posisjonene vi har, men vi men litt skadeproblematikk i noen posisjoner. Okay. Uh, så det vil jo eventuelt være å, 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 å sikre

ikke bare hjelm, men sikkerhetsbelte i tillegg. altså ja. Vi er nødt til å, til å ha dekning utover høsten. her nå. Det er vi, det er vi nødt til å ha, så. Men ja, det, vi, vi får se hva som kommer inn. vi får gjøre Det Men det er spillere som er tiltenkt å gå rett inn. og være, Det er ingen spillere som er så gode som vi kan garantere at de går rett inn i et såpass, bra, et såpass bra tropp, vi har nå, eller et såpass bra dag, men de skal være gode nok til å gå rett inn i laget. altså det er ikke sånn at det,

Ja, altså Det kan jo hende at det kommer inn et offensivt uh, alternativ til det her. Altså, men, men sånn altså, la, altså

Altså, vi får bare håpe at han står i trening utover nå. Han har stått i trening nå stort sett hver økt i fire uker. tror jeg. Og det, at det ser du på. Han blir mer og mer mobil, han kommer til mer og mer avslutninger. Plutselig bang, så sitter skåringen der også. Så så det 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 får vi vi bare håpe på, på at han han klarer, er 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 gjennom treningsarbeidet, hvis han står mest mulig i i banen, banen, kommer formen og til å komme. har har jo flyttet opp mm. i banen, har vi sett her mot mm. noe som ni tenker langsiktig? Mm. Det, det vel venstre om vi spiller med offensiv anfallere, beror på hvordan man ser det Behøver det komme inn et navn der også? eller? Nei, altså, det, som jeg sagt, vi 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 får se altså, vid utgangspunktet så er er det, det det at litt hvor mange altså, det, med, med dette sommervindet var jo så rundt seg altså, og, og og skal gjøre og gjøre hele vi, vi liker stabilitet, men nå har vi hatt tre nye spillere inn. Da forsvinner to ut. Uh, vi sier at det skal i hvert fall komme to til, men vi håper på at det holder med det. Mm. Det håper vi på. Men skjer det salg av noen spillere, så vil de da erstattes i tillegg til det vi har det er det vi har sagt. Hur er interessen kring, kring spillerne det, ja, det som forsvinner? Ja, det kan være det. Det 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 er det er sånn det er altså, er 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 alltid, alltid vrient. Klart, det er ikke de som er noen 18, og 19 og 20-troppen du får bud på. Da. Det er gode spillere av av dine. Og det er, noen er i ulik fase av sin, og, og det er en del hensyn man må må ta. Altså, både den totale men, og vi vil jo, Hvis vi gjør et salg nå, så da må tilliten hos våre være der at at det er jeg som har ansvaret, at jeg fikser og at vi kommer styrka ut av dette. her. Altså, det selges spillere hele veien, i alle klubber i hele Europa. Da må vi være gode nok til å komme styrka ut av en sånn situasjon. Hvis vi selger en spiller, så er målet vårt å komme styrka ut av den situasjonen. Det er det er ingen tvil om. Og så må vi ta hensyn til individene. For hvis vi er en er Det en klubb som aldri slipper spillere ut, så er det det sånn at det er litt vrient å begynne å få spillere inn også. Hvis det er sånn at vi alltid holder, holder spillerne her helt til, helt til det bitteren. Så, så vi, vi får se om det, om det skjer noe. Men da må, som sagt, altså vi, bare meg selv, alle grep vi gjør, er for at vi skal komme styrka ut der ut mot, mot markedet, Men også sportslig ut denne høsten. her. her her, Jeg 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 er inne her på, på sendingen, for det kom in mm. mye frågor, mm. og det kom mye mye og har har jo vært av de jeg baket ja, inn ja, ja. kring, kring ja, så klart. Jeg forstår at du ikke kan men jeg vil også bare poengtere hvor mye støtte du får. Altså, mm. Mange som setter pris på at du dels verbalt sitter i mm. studio og forteller hvor bra du har gjort. Men også for de vervingene du har gjort. Det, det, det ja, virker ja. som at du, du er ikke er like mye ute i, på sosiale medier. og, og, og prater. Og så der, men uh, du kanskje har kanskje tatt til deg at mange setter det jobb du har gjort hittil? Uh, men jeg har, uh, nå er jeg blitt såpass uh, gammel og såpass rutinert i dette gamet, så jeg bryr meg ikke. altså Jeg, jeg bryr meg, meg folk forteller meg det, men jeg blir mest stressa av folk som er inne på sosial, Jeg er ikke inne på noe som helst. Så jeg Nei. får ikke med meg noe, jeg leser ikke noe som helst. Nei. Men uh, Det er hyggelig. Men hvis jeg forholder meg til skryt når det går bra, så må jeg forholde meg til all kjefta når det går dårlig. Ja. Jeg liker å, som jeg jeg jeg, som jeg har sagt hele veien når jeg hit, jeg er en fagmann. Jeg bryr meg om treningsprosess, jeg spiller logistikk, Gjøre de optimale beslutningene, ikke det som er komfortabelt og akseptabelt. Det, mm. det som er optimalt for AIK, det er de. Det jeg er ute etter. Så det er Veldig hyggelig at uh, folk setter pris på den jobben. Det kommer, altså, er i klubben er i regnværsdager nå. det kommer Jeg kommer til å bomme på spillere. Så de synger etter i AIK. Mm. Det har jeg gjort i, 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 i Sarpsborg også. Men jeg må treffe mye mer sammen med mitt trenerteam enn det jeg bommer. Altså, det, det er helt klart. Men som jeg sa, sa for en halvtime sida det jeg er mest stolt av, er at i de ti og 10 15 åra mine i Sarpsborg så har jeg oppført meg bra. Det jeg er jeg mest stolt av. Ikke at vi har solgt for hundrevis av millioner. eller kommet Europa. Alltså, jeg er stolt av det også. Men at vi har oppført oss bra, det er det viktigste. Så setter pris på <laughs> tilbakemeldinger. Men Dere får tidsnok tid til å kjefte på meg også, så sånn er ja, ja, ja. det. Ja, Ja, det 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 skal også si. kan vi i i skjønner jeg jeg derfor. Så, ja, ja, derfor liker jeg holde meg meg bare i, altså, ja. i det hele tiden og, og forholde meg til faget til enhver tid. Altså. Mm. Ja. Eh, fråga fra, fra PL her. Det er veldig viktig også, å poengtere det også. Dette er ikke noe ansvarsfraskrivelse for meg, men jeg er nødt til å jobbe ut fra de strategiske retningslinjer som ligger i klubben. Ja. Og det er frivillig å jobbe for en så fin klubb som Aiko. Hvis jeg ikke er her, så er det sikkert hundrevis som har lyst til å være her i min, i min stol. så jeg kan ikke forandre noe. Jeg kan være med å diskutere og komme med mine synspunkter. Så altså kan det hende at klubben velger å, å forandre noe. Men jeg, kan, jeg, jeg er en vanlig ansatt her. Så, så hvis, Det er ikke jeg som endrer, altså det, det er klubben som eier alle disse spørsmålene her, ikke jeg. Mm. Så, men jeg var litt inne på det, den balansen i forhold til strategidokumenter strategi, på yngre spillere osv. Altså det kan hende at, det skal, at vi bør diskutere hvordan det skal se ut. Mm. Det, det kan godt hende, men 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 sagt, jeg skyver ikke ansvaret, men, men ikke ansvaret, klubben av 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 Den klubbens medlemmer og av mm. Mm. PL fortsetter med en ytterligere bra spørsmål, mye mm. om. Har man dårlig kontroll mm. altså, på den svenske markedet, mm. eller fins det helt enkelt ingen alternativ? Mm. Ja, altså, det er er... et veldig veldig bra bra spørsmål. Vi har bra koll på svenske markedet. Svenske markedet er, altså, mitt i så er... For det, er, altså det, er, altså det er alle under kontrakt, og så det er, ja, vi, vi kjøpte Anton, og, men stort sett så er det mer tilgjengelige spillere i det svenske markedet i vintermarkedet enn det er på sommermarkedet. Vi har en ambisjon om å ha svenske spillere opp underfra vårt eget akademi. Vi har en ambisjon om å hente Unge, lovende spillere i det svenske markedet. Eh, sånn som det er nå, eh, midt på sommeren, så er det veldig vrient. De få svenske spillerne som er tilgjengelige, er veldig vrient for oss. Som vi har vært inne på. Vi ligger relativt lavt på tabellen. Vi er ikke lønnsledende i, i Sverige i det hele tatt. Så det er litt vrient for oss å, å vinne kampen om de, de, få som er, de få som er ledige, rett og slett. Så, så derfor så Men ja, altså det, det er et det er en ting Vi skal tenke på at vi ikke blir, bare blir utlendinger. Altså, det, vi, vi, skal ikke, vi skal ikke komme dit. Men vi Interessant. Mm. Du, eh, jeg tror vi har baket inn det meste. vi bli litt Det her, men det er jo en proffspiller på plass her nå. Mm. Eh, det kom ut en, eh, ja, en, en nyhet fra hjemmesiden. Mm. Abdul Rashid eh, for signing mm. eh, fra Ghana. 19 år gammel. Mm. Hva har du å si om ham? Ja, det, det ble jo litt stor oppmerksomhet rundt Rashid. Eh, han er i utgangspunktet trene med akademiet vårt var med og trente med oss i dag. Gjorde et godt inntrykk. Kommer til å spille for, for P19, som det heter her i, i Sverige, på fredag. Kommer til å trene litt med A-laget igjen til, til uka. Han kommer fra Shooting Star Academy i Ghana, der jeg var med og hentet en spiller fra

Det er en litt annen type spiller, men jeg stoler på gutta. Jeg kjenner eiere av akademiet. De sier at det er en veldig, veldig holdningssterk, veldig bra spiller. Så får vi se hvordan det, hvordan det utvikler seg. Men det har blitt litt mye oppmerksomhet rundt den prøvespilleren. Ja. Men det er viktig å poengtere der at det, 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 i forhold til Sarpsborg kontra, kontra AIK. her er det litt mer Det kommer til å bli mindre prøvespillere fra Afrika her, selv om det er et fantastisk marked. Grunnen til det er av vårt eget akademi. De unge spillerne derifra skal først prioriteres. Men vi kan ikke si nei til diamanter fra Afrika heller. Men det kom i, i Sarsborg så var det sånn at vi prioriterte vi hadde med der nede, så vi prioriterte, det nesten foran våre egne pga. kvaliteten som kom derfra. Mm. Og, men det kom, den vurderinga blir helt motsatt her. altså Det er jo vårt eget akademi som teller. Mm. Hur ofte er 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 du på plass i i den typen av også, så klart. Ja, altså, jeg har vært i Afrika noen ganger, men jeg er, det Det ikke hovedpri, for meg. Altså, det er som eventuelt må reise, hvis de finner noe der nede, så tar vi dem opp hit. Altså det, er, det, det tar for lang tid, rett og slett. for meg å reise Jeg liker å være ute og speide sjøl. Jeg er veldig mye ute og ser kamper. Men det, det må være i, i Norden, Europa, Balkan osv.

Der og da å være en toppmatch når, når vi holder på der ute. Det, det håper vi på. Altså, Malmö var et veldig bra lag når vi møtte dem der nede. De var litt uheldige, og vi gjorde en ganske god kamp, ja. vi òg. Altså, vi leda 1-0. Litt uheldig med, med en dommeravgjørelse der som de er rett etterpå, men Malmö var bedre enn oss. De vant fortjent. Uh, de er nok noe svekka nå, med AC og, og Hugo og Larsen rundt. Bekker jeg også, også. da? De til det. Ja, men det er gode spillere som har kommet Absolutt. inn nå. men er så, så altså, vi, vi, Malmö er, altså... Vi skal ikke ha overdreven respekt for det, men vi skal, ha, vi skal ha respekt for Malmö. Det er et godt fotballag. Men vi skal også begynne å bli litt stolt av på på skulderen, Opp med kjakan ja. og kom kjører vi. Mm. Altså, det, det kan bli gøyalt på, på søndag. Vi håper at det er mange som kommer og hjelper oss til de poengene, poengene der. har det her, gjør Så så mm. ta til til Friends på på søndag. og Og nye manner her, da, i, mm. i i jakten mer på, på kontrakt. Mm. Og sen så skal vi tilbake uh, ut i Europa sen også. Det der. For det det med tidligere? Ja, det det, det har vi jo. Det, det, det høres altså Jeg veit jo i Sverige så er jo, Derby er viktig. Altså det er jo sånn, men det å jevnlig komme seg til, til Europa, altså det, det tar klubben inn i, i nytt landskap. Det altså det gjør å Se Moderglimt i Norge, altså hva de kan gjøre på overgangsmarkedet. Hva, altså hvor, de, hvor mye de har flytta grensene. Altså det er, kommer de jevnlig til Europa. så får, altså det gir det uante krefter. Malmö kan du se her. altså Den pengebingen de har fått gjennom de greiene der. Vi må komme oss opp dit. og Så skal vi vinne derbyer på veien. og vi skal, ah, det, det skal vi prøve på. Så, men først og fremst klatre på tabellen. Klatre på tabellen er et positivt uh, lade av ord. Altså, det er fokuset vårt. Vi skal forbi de lagene som ligger foran oss utover høsten, her nå, og så skal vi stramme musklene i vinter. og så skal vi Eventuelt gjøre en veldig bra sesong neste år. Ja, herlig å høre. Det låter toppen. Jeg tror Alle skriver under på den planen framåt, helt enkelt. Mm. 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 Veldig trivelig time sammen med deg, Thomas. her låter lovende Har det gått en time alt? Ja. Oi, oi, Det, det går fort når man har, når man har okay, okay. Ja, ja, det går ja. Ja, gøy. Men du skal vel ut og jobbe videre nå? Det er fortsatt mye å stå i. Ja, alltså, det Det det. er er fortsatt mye å stå i. Det er det. Men Det var viktig for oss å få på plass signeringer. Det var ikke hastverk, men viktig å få på plass signeringer i starten. Det er fortsatt seks uker igjen av overgangsvinduet. Vi har god tid, men vi vil helst gjøre grepene våre nå tidligst mulig. Mm. så vi vi får den gruppa vi ønsker å gå med mulig, Og utover høsten. Og kassa er ikke sluten på uh, at verveinnspillere? Nei, det er den ikke. Altså, Det er ikke sånn at den, at den renner over av penger, men vi har midler til de posisjonene eller gitt de forutsetningene vi har. Altså, Vi, vi har det. Uh, så... Men Men... Uh, det er en utfordring, det. Altså, Det er ikke sånn at, det, at vi kan... At vi er lønnsledende og at vi kan gå inn altså, AIK er jo, er jo et sted i næringskjeden i Sverige, men så er Sverige et sted i næringskjeden i Norden, og så er Norden et sted i næringskjeden der ute. ikke sant? Så det er jo, det er jo, det er jo et visst sement viss av spillere vi, vi, vi har muligheten til å spille det fra. Men som sagt, AIK er en lett, lettere klubb å selge inn pga. fansen, pga. byen, pga. Friends Arena osv., og, og pga. historikken. Så, så vi skal nok få tak i.

Åtiden, takk for at dere har sett og ha det bra i ja, den noenlunde varme. Mm.